Og jeg har lyst til, det går med slutt, men jeg har lyst til å nevne at jeg har jo pustet opp bad nå. Oi. Det seg selv er jo ikke all verdens interesse. Nei. Men jeg skal til noe mer spesifikt. Vi vet jo at bad er dyrt. Bad er dyrt. Ja, og det koster kroner å puste opp bad, men når man skal ha det aller siste touchen på badet, altså ting, knagger, for eksempel ting som håndklen skal henge på, altså sånn at du ikke ligger på en stol, for det er jo ordentlig å henge det opp. Ja, da blir det jo tørre og slikt. Ja, og da kjøper man enten så kjøper man noen sånne lange håndkle, hva heter det for noe? Fortsatt ikke så veldig interessant dette her. Sånn. Nei, det kan man jo kjøpe, men vi skulle ha et par knagger. Ja. Og knagg, altså som knagg er jo bare en ting som stikker ut fra veggen som du skal henge håndkle på. Det er jo veldig ofte bare noen man har kuttet litt feil, så det henger noe ut, så kan du bruke den til riktig. Å henge opp, og det er en knagg. Og du kan få mange forskjellige knagger. Ja, det. Du hadde ikke bestemt på for hva slags knagg, men jeg hadde jo ikke tenkt å betale skjorta for knagg. Det knagg kan da ikke koste skjorta. Nei, det tenkte jeg også. Det kan ikke koste skjorta. Jeg skjønner, du kan sikkert få både billige og dyre knagger, men ja, poenget med knagg er jo at det henger et håndkle over noe uansett, så det er jo rimelig uinteressant hvordan den ser ut. Jeg synes jo også ikke du skal på en måte si det er knagg som i knast, ikke en sånn stor bøyle, liksom skal bare knast. Ja, men jeg skjønner fortsatt at du ikke hadde tenkt på dette, for man går jo ikke før man trenger det og tenker, lurer på hva slags knagg jeg skal ha når jeg en gang skal muligens pusse opp badet. Begynte jo med selvfølgelig at jeg etter at jeg hadde dusjet, sto i et kvarter, lurer på hvorfor ikke håndklæret satt fast for veggen. Ja. Og så skjønte jeg at det er jo ikke noe å henge det på. Du har ikke noe knagg. Jeg trenger en knagg. Du trenger en knagg. Trenger en knagg. Går og skal kjøpe knagg. I knaggebutikken, eller? Ja, de har noe annet også, men mye knagger. Mm. Mye forskjellige knagger. Vet du hvor mye det mulig å betale for én knagg? Nei, det må være maks en tier. Ja, det trodde jeg også sånn. Jeg skulle betale, tenkte å legge ut 10 kroner for en knagg. Nei, det er mulig å betale mer, ja. Ganske mye mer. Hvor mye mer? Ja, du vil vite det med en gang. Ja, jeg vil gjerne, det kan ikke koste mer enn 10 kroner. Det bør ikke koste mer enn 10 kroner. Nei. Den dyreste knaggen, det hadde kostet 250 kroner. For en knagg? For en knagg! Det går ikke an å ta 250 kroner for en knagg. Det går ikke an å... Men det betyr at noen skal ha... Du skal jo ikke se knaggen. Knaggen skal henge under håndkelet ditt. Du skal ikke betale tak, og du skal henge opp 250 kroner og bruke det som knagg. Ja, hvis de lager en knagg som koster 250 kroner, så betyr det at noen kjøper en knagg til 250 kroner. Du kan jo bare ta 20 kroner, eller 1 kroner, for den er det hull i, og sette en spiker i veggen, så har du en knagg til 1 krone, og det spikeren din koster. Ja, og for, det er ikke sånn når jeg sier, jeg brukte 250 kroner på noe her om dagen, tenker du da, åh, har du kjøpt knagg? Nei. Det tenker du ikke da. Du skal jo ikke bare ha én knagg, du skal ha fire knagger. Knagger. Du skal ha brukt 1000 kroner på knagg da. Jeg skal knagg til hele familien, jeg. Jeg skal knagg, og skal gjestene ha en knagg. Nei, de får ikke en til 1250 kroner, takk! For knagg? De skammer seg ikke engang. Tenk deg å stå i kassa. Jeg skal kjøpe. Du skal slå inn. Et som et naturlig steng av verden skal du sitte og si, fem knagger? Ja, det blir 1250 kroner. Takk! Nei, for knagg! Betale med kort! Nei, jeg skal ikke betale. Nei, jeg har jo med masse kontanter. Jeg har med masse tusenlapper som jeg skal kjøpe knagg. Ja. Det er klart jeg har med penger. Jeg går hjemmefra uten alle pengene mine! For jeg skal ha knagg. Jeg har jo vært i banken. Jeg skal kjøpe knagg. Jeg har med finansieringsbevis. Jeg må på 4 minibank for å få ut nok. For jeg visste jeg skulle ha jo 5 knagger. Da må jeg tømme kontoen. Klart, jeg må. Det er klart det er sånn. Sånn er det. Ja, det er bra. Jeg kjøper en ekstra knagg også, så blir det rundt tall.